Da starter vi med fullt navn. Truls Gullovsen. Ja. Når er du født? 21. mars 1974. Adresse? Daniel Valstads vei 9, 0493 Oslo. Daniel Valstads vei 9, var det det du sa? Ja, med dobbelt V. Yrkesstilling? Jeg er leder for Greenpeace i Norge. Ja. Ja, forsikrer du at du vil forklare den rene og fulle sannhet uten å legge skjul på noe, så gjenta etter meg. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Ja, fint, takk. Da kan du gjerne sitte hvis du ønsker det. Takk. Ja, da er det en av prosessfullmektigene som har ordet på den siden. Truls, kan du begynne å fortelle litt om organisasjonen din? Takk. Skal vi se, det var mikrofonen, ja. Det jeg sa, det var om du kunne begynne med å fortelle litt om din egen organisasjon. Ja. Greenpeace er en økonomisk og politisk uavhengig internasjonal miljøorganisasjon. Greenpeace Norge er en del av foreningen Greenpeace Norden, som er den nordiske paraplyen, og vi er en del av det globale Greenpeace. I Norden har vi 160 000 støttemedlemmer. Greenpeace sitt formål er å ivareta livet på jorden i all sitt mangfold. Det er en stor oppgave, og vi bruker mange forskjellige virkemidler for å løse det oppdraget. Greenpeace er som nevnt en uavhengig miljøorganisasjon, og i den sammenhengen inngår det at Greenpeace av prinsipp aldri tar imot penger fra hverken stat eller næringsliv i noe land. Arbeidet er derfor basert på frivillig innsats og bidrag fra støttemedlemmer, altså vanlige mennesker fra hele verden. Bidragene lønner blant annet faste fagmedarbeidere, som meg selv, skip og advokater hvis vi trenger det. Uavhengigheten har vært et grunnleggende prinsipp fra begynnelsen av organisasjonens historie og sikrer oss frihet til å gjøre våre egne prioriteringer. Greenpeace ble stiftet i Vancouver i Canada i 1971, ett år før Norge fikk etablert vårt eget miljøverndepartement, og ett år før verdens første FN-toppmøte om miljøproblemene som var i Stockholm i 1972. Siden starten i 1971 har Greenpeace vokst og har nå 3,1 millioner støttemedlemmer og kontorer i mer enn 40 land over hele verden. I Norge ble vi etablert i 1988 og ble etter hvert slått sammen til et felles nordisk enhet med hovedkontor i Stockholm. Bevegelsen som startet i Vancouver er nå representert og i stor grad respektert i både styrerom, parlamenter, FN-prosesser og rettssaler over hele verden. Men det er første gang at jeg er i en sånn rettsprosess. Det var ingen enkel beslutning for Greenpeace å komme til å fremme dette klimasøksmålet. Selv om ideen om å ta norsk oljeleting til retten kom for flere år siden, gjennom inspirasjon, blant annet, som regjeringsadvokaten var inne på, Urgenda-saken i Nederland, andre klimasøksmål, men også med støtte fra engasjerte jurister her i Norge. Siden ideen kom, har vi gjort ulike vurderinger av tildelingenes alvorlighet, grunnlovens miljøparagraf og hvor sterk og viktig den er, norsk petroleumsrett og hvor store mangler den har, sammen med norsk klimapolitikk og internasjonal overføringsverdi. I juni i fjor ga det nordiske Greenpeace-styret og Greenpeace-koordinerende internasjonale organer klarsignal til at Greenpeace Norden kunne gjennomføre dette søksmålet som vi i dag hører. Men det er likevel organisasjonen her i Norge og Norden som er saksøkeren, og som sammen med Natur og Ungdoms beslutning om å ta denne saken til retten, er bakgrunnen for dagens sak. Men denne uken, og det varmer godt, så er alle Greenpeace-støttemedlemmer, ikke bare i Norge, men over hele verden, sine blikk festet på det som skjer i Oslo tingrett. Så det er derfor med stor ærefrykt og respekt vi er med på denne saken, og synes også det er ekstra spennende at det blir første gangen grunnlovens miljøparagraf blir prøvd i norsk rett.
Noen lurer kanskje på hvorfor en organisasjon som Greenpeace går til rettssalen, når vi på en måte mer kjent for andre typer virksomhet. Men for oss dette en naturlig prosess. Vi benytter allerede informasjonsspredning, dokumentasjon, politisk påvirkning, dialog med selskaper og deltakelse i internasjonale miljøprosesser som verktøy i det daglige miljøarbeidet. Og vant til å operere på mange nivåer parallelt og samtidig, og i mange land på samme tid. Mye av dette arbeidet har hatt stor suksess. Likevel går det alt for sakte. Seire på prinsippnivå, som at statsminister etter statsminister sier at klimaproblemet vår tids viktigste utfordring, anerkjennelse gjennom Parisavtalen på øverste nivå om at verden bør holde global oppvarming godt under 2 grader, eller at Stortinget gjennom grunnloven erkjenner framtidige generasjoners miljørettigheter, blir stadig overkjørt likevel av kortsiktige politiske vedtak, både i Norge, men også i mange andre land. Det er grunnen til at verden fortsatt på feil kurs. Miljøkampen haster mer enn noen gang, og da fører vi også kampen gjerne på andre arenaer enn det vi tradisjonelt gjør. Her i Norge vi, som vi har hørt fra andre siden, blitt veldig gode til å fortelle og tro på historier om vår rene norske olje, at norsk olje en del av den globale klimaløsningen, bare vi pumper opp mer, at vi allerede gjør mer enn nok for klima gjennom elbilpolitikk, deltakelse i kvotesystemer og være flink gutt i internasjonale klimaforhandlinger. Det hevdes også at andre land ville erstatte redusert framtidig norsk oljeutvinning med skittnere olje hvis Norge lar noe bli igjen av klimahensyn. Men disse påstandene holder jo faktisk ikke vann. Sannheten at Norge verdens 7. største fossileksportør. Med de foreslåtte nye olje- og gassfeltene, som tildelt gjennom 23. konsesjonsrunde, vil Norges utslippskurve bryte enda mer med den globale utslippsreduksjonen som trengs for å innfri de ambisiøse målene fra Paris. Ingen forskning viser at globale utslipp vil gå opp om Norge lar nye oljefelt ligge urørt, snarere det motsatte, som vi også hørte fra denne siden. Sannheten også at olja forurenser uansett hvor rent den eventuelt måtte bli utvunnet, og at norske utslipp har fortsatt å øke selv om politikerne har snakket klima i 30 år. Det er nesten spesielt interessant at det at vi har hatt en lang politisk diskusjon om klima i Norge i 30 år, anføres som et argument for at denne saken ikke hører hjemme i rettssalen. Jeg vil si det motsatte burde være tilfelle. Det stor enighet i Norge om at vi må gjøre noe med utslippene, men det blir likevel ikke gjort. Selv om det vanskelig å innse, lever vi nå i en verden hvor menneskelig påvirkning på klodens grunnleggende biologiske systemer så omfattende at vår tid anerkjent som en egen geologisk tidsalder, antropocen. Vi står sannsynligvis på terskelen til en ny historisk masseutryddelse av liv på jorden. Denne gangen det ikke meteornedslag som årsaken, det vår menneskelige virksomhet og vår manglende evne til å ta de nødvendige konsekvensene av den virksomheten. Da ikke miljøsaken lenger en særinteresse for smale grupper. Det spørsmål om sivilisasjonens overlevelse og om framtidige generasjoners rett til liv. Hvis vi ikke klarer å redusere klimagassutslippene, som både fører til klimaendringer og forsuring av havet, det stor fare for at all øvrig miljøinnsats vil være forgjeves på lengre sikt. Klimavitenskapen viser også tydelig at verden ikke gjør nok. Selv om Parisavtalen ble feiret for historisk enighet om å stabilisere klodens oppvarming godt under 2 grader, det fortsatt ikke noe vedtatt politikk i noe land som tar oss til det målet. Verken i Norge eller andre steder. I motsetning så øker gapet. Vi fortsatt på vei til en 3-4 grader varmere verden, blant annet fordi at land som Norge stadig putter mer fossile ressurser inn i det karbonbudsjettet som for trangt. Det denne kunnskapen, sammen med erkjennelsen av at all politikken og all loven nasjonal, som ligger til grunn for et økende antall klimasøksmål basert på nasjonal lovgivning verden over. Og derfor vi har gått til Oslo tingrett for å be domstolen her vise vei i en av Norges viktigste saker.
Sånn som vi ser det, så er grunnloven samfunnskontrakten mellom stat og borger. Da Stortinget vedtok miljøparagrafen og skjerpet den, fraskrev stortingsflertallet seg et betydelig handlingsrom for å kunne fatte miljøskadelige tiltak. Vi mener at det er mye større makt i den bestemmelsen enn vi har hørt her om at det bare dreier seg om å gjøre noe miljøpolitikk. Det var gammelt. Likevel ble disse 10 nye lisensene langt nord og øst i Barentshavet tildelt, uten å ta hensyn til statens egne fagetaters advarsler om miljøkonsekvensene av vedtaket, som ble gitt på det tidspunktet, knyttet til den bestemmelsen, den beslutningen, og uten engang å vurdere hverken nasjonale eller globale klimakonsekvenser av å åpne for mer oljeleting. På det tidspunktet hadde FNs klimapanel allerede vist tydelig gjennom sine karbonbudsjetter at det ikke vil være plass til ny olje, kull eller gass i karbonbudsjettet dersom klimamålene som ble vedtatt skulle kunne nås. Det var allerede da også klart at summen av landenes løfter i Paris ikke ville være i nærheten av nok for å innfri de ambisiøse temperaturbegrensningsmålene som ble satt. Likevel ble det tildelt nye lisenser uten å vurdere disse tingene. Lisensen ble også tildelt i områder som aldri tidligere hadde vært åpnet for petroleumsvirksomhet, og i områder uten noen eksisterende infrastruktur for petroleum. Representanter for regjeringen uttalte ved tildelingen at dette var å åpne et nytt kapittel i norsk petroleumsvirksomhet, altså i en tid hvor oljevirksomheten er nødt til å gå ned. Disse tildelingene som vi har saksøkt framstår derfor klart som begynnelsen på noe nytt. Et veivalg for framtidens Norge i en klimaframtid. I det perspektivet er det enda mer skuffende at det ikke ble gjennomført en eneste vurdering av hverken nasjonale eller globale klimakonsekvenser av veivalget. Vi mener derfor tildelingene i særklasse strider mot framtidige generasjoners miljørettigheter som de er beskrevet i grunnloven. Og vi finner det underlig at svake forpliktelser i internasjonale miljøavtaler av enkelte blir brukt som begrunnelse for å svekke framtidige generasjoners miljørettigheter ytterligere, og at manglende klimahensyn i petroleumslovgivningen blir brukt som begrunnelse for å fortsette å la være å ta nødvendige klimahensyn når man deler ut nye oljefelt. Hvis ikke Norge skal ta klimaansvar, hvem er det som skal gjøre det da? Hvis ikke grunnlovens miljøparagraf skal gi disse rettighetene, hva er det som skal gjøre det da? Jeg ser frem til rettsforhandlingene, stoler på at grunnloven ikke bare er til pynt, men faktisk setter konkrete rammer for hva politikerne kan vedta, også på miljøområdet. Tusen takk for taletiden, og tusen takk for at dere hører denne saken. Ja, er det noen spørsmål utover dette? Nei, jeg tror vi må gjøre det meste der. Ja. Er det noen spørsmål fra den siden? Nei, fint. Takk skal du ha. Thank you.